Velkommen. Vi skal i denne filmen se på definisjonen av bestemte integraler. Utgangspunktet i resonemanget er en problemstilling der vi nå ønsker å finne ut arealet mellom x-aksen og et funksjonsuttrykk. Hvis vi ser på figuren her, så har vi tegnet en funksjon, og funksjonen vi har tegnet er f av x lik en fjerdedels x i annen minus x pluss 4. Og det vi ønsker å finne ut her er arealet av det blå området her. Så. Og en strategi vi kan bruke, det er å dele inn det blå området her i rektangler. Så vi kan gå opp til grafen på x lik 3, så kan vi si at okay, funksjonsverdien her sånn, f av 3, den vet vi noe om. Så kan vi da gå et stykke videre, vi kan for eksempel gå bort til x lik 5, og så kan vi si her at her vet vi også noe om høyden her, for det må jo være funksjonsverdien f av 5, altså høyden her, det er f av 3, og høyden her, det er f av 5. Hvorfor gjør vi så det her? Jo, grunnen er at nå kan vi tenke oss at dette her er høyden i et rektangel, og det rektangelet, det går bort til neste rektangel. Slik at vi, det første rektangelet her, det har da bredden delta x lik 2, og høyden delta y, den er funksjonsverdien innsatt x lik 3. Da har vi arealet her, og tilsvarende vil det jo bli for arealet av det andre rektangelet her. Så hvis vi da skal lage et uttrykk da for arealet av to av disse rektanglene, så må jo det være funksjonsverdien for x lik 3, f av 3, ganget bredden av rektanglet, som da er 2. Så da har vi høyden på rektanglet ganget bredden, altså arealet. Så har vi et rektangel til, og da er det funksjonsverdien av x lik 5, og dette her er jo også 2 breit. Og hvis vi regner ut dette, så får vi at det første rektanglet har arealet 6,5, og det andre arealet har arealet 10,5. Og da ser vi at hvis vi legger sammen det, så får vi da at arealet av begge rektanglene, det er 17. Hvis vi nå bruker sammen resonemanget, men nå sier vi at ok, nå deler vi inn dette området her, ikke i to rektangler, men i fire rektangler. Så da får vi en funksjonsverdi for f lik 4, og vi får en funksjonsverdi for f lik 6. Da vil vi, i stedet for å få to rektangler, da vil vi få vi har tegnet sånn noenlunde rett her. Da ser vi at vi får fire rektangler. Men tanken er egentlig helt lik. Så nå er det det røde området her, som vil da være arealet av disse fire rektanglene. Resonnementet er helt likt. Så arealet av fire rektangler, det vil da være funksjonsverdien av x lik 3, mens nå er jo hvert rektangel bare en brei, så da må vi gange med bredden av rektangelet som er 1, pluss f av 4, det er der funksjonsverdien til da neste rektangelet er, høyden, og det er også en brei, så fortsetter vi f av 5 ganget med bredden, pluss
f av 6 ganget med bredden. Og da, så jeg kan skrive her, hvis vi regner ut det her, så får vi at da får vi 3,25 pluss 4 pluss 5,25 pluss 7. Så det arealet av det røde skraverte området, det er 19,5. Så det er et tall som er litt høyere, men det er klart vi får med oss mer av det blå området. Og denne måten her å tenke på, det kan vi fortsette. Så vi kan dele inn det blå skraverte området i flere og flere rektangler, slik at delta x blir mindre og mindre. Da ser vi at vi får da dekket mer og mer av det blå arealet. Og til slutt, så hvis vi da bruker mange nok rektangler, så får vi et ganske nøyaktig svar. Så det vi kan gjøre da, det er å skrive dette som en grenseverdi. Hvis vi lar grenseverdien der hvor delta x går mot 0, og delta x er jo bredden på disse rektanglene. Og så ser vi på summen av alle ledda fra x lik 3 til x lik 7. Så her så summerer vi opp to ledd fordi vi har to rektangler. Her summerer vi opp fire ledd fordi vi har fire rektangler, men vi summerer opp alle rektangler fra 3 til og med x lik 7. Og det er på en måte det vi skal bruke her sånn. Og uttrykket, det er jo uttrykket vi har sett på, funksjonsverdien f av x ganget bredden delta x. Det vi har her, det er nettopp definisjonen på et bestemt integral. Det bestemte integralet skriver vi som et vanlig integraltegn, men vi har merket med en a og en b, og det er da grensene, altså x lik 3 til x lik 7 i dette tilfellet her, f av x dx. Og det uttrykket vi ser her, det er da definisjonen av et bestemt integral. Bestemte integraler bruker vi for å finne ut arealet, gjerne da under en funksjon, på denne måten her sånn.